Också idag så är vi i Bern Open 2014. Dag 2. Kamp nummer 2. Vi har fått besök, eller är på besök, till det som är regerande Norgesmästare i U19-männklassen, alltså Centrum Tigers. Och frisk och fredig är de. Det är det vi har öppnat första omgång. Så tar de sina 2 första poäng. Yes. I turneringen här så spelar vi 2 gånger 10 minuters omgångar. Och när Mario ska skjuta så går pulsen min ned. Jag känner mig ganska trygg på att det skulle gå bra. Där fick jag få ha sagt det. Stang ut på första försök. Och på andra. Uvant för... Ja, var du i närheten av en särskild mål där du. Tiger Gud. Mario var där också. Centrum går till det. Det är en stor förundring, så förstår jag inte det bildet där uppe. Fick vi bara 1,5 minut effektiv spilletid för de tog pause. Och det är åpenbart att vi må följa med disse kjeltringene här. Hengtavlen er feil. Jeg har talt 4 poeng til Centrum Tigers. Det
Flotta vaan. Där fick du stucka hull i ballongen. Och vi kör ner till Gimle. Gimle första poäng. Ah, ja, ja, bra Jule. Kjekt å ha han med oss i denne helgen. Ja, flott, Mario. Bravo. Skulle ikke tro at du hadde ondt i skulderen i god kveld. Du tok også ut til 4. Og der var Herman. Spilt i 4 spilleminutter. Så det er Ole Tøgger skal til ressursbenken til fordel for Amir. Må du ikke tage på deg tekniske feil og irritasjoner av oss dommerne. Det gjør ikke tingene bedre. Ja, Amir, bravo. Oh my god, Der går. Yes. Oh boy. Ja, dommerne er å snakke deg i klartekst til Mario. Kanskje en liten pustepause nå hadde vært riktig.
det är det. Det är det. Ja. Ja, bravo Jonne. Bravo Jonne. Vi er oppe i 6 poeng. Rolig atletisk spørsmål er med. Løft i kroppen. Dette skal fortsatt være en gimleball. Et lite bytte. Da blir det fortsatt gulleball. Gulle til Mario. Over til Amir. Åh, yes, man. Bravo, bravo. Åh, oh, nå er jeg litt tull av de fattige. Ja. Mare, jeg får ikke ta denne tavla nå som blir feil igjen. Jeg er litt tull av disse der oppe med tavla. Så. Vi skal... Yes, nå må de komme seg på plass igjen. 8, sa de nå. Det er 3 poenger fra 6 til 8. Det mangler nå fortsatt igjen. 12 til sentrum Tigers, så står det der. Det vil Herman gjøre oppmerksom på. Så kunne sekretariatet. Og da krediteres til nummer 9. Han lar ikke poengene gå fra seg. Det ligger bare en 3 poenger under. I hvert fall hvis ikke de treffer. Skal vi se. CJ gjør seg klar. Mario får lov å puste ut. Yes. Takk for CJ. Tre og et halvt minutt igjen. Den gladeste tigeren i dag. Ja, det er noe her, man. Vi må ha for dette der. Vi misser på de skuddene. Vi ikke fikker. Bra, Victor! Ja, det er ikke så bedre enn å få det her.